Hello everyone! Hello! Today I am together with Thalia and we were going to learn the Norwegian alphabet and the English alphabet. Ready? Ready! Let's go! Let's go! Okay, so the first thing that we will learn today is the English alphabet. So, Thalia will repeat after me. So, do skalian ta etter mai. Okay. A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, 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 U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, and Z. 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 Then we'll say z, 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 z. Bra, same. Okay. Veldig bra. Very good. Skal vi prøve noen på norsk? Ja. Okay. Vi må si A. Det uran. Ja, riktig. Men vi må først starte på A. A. A betyr alligator. Alligator. Og B. B. Bare. Bare. Det båt. Båt. C. C. Simbal. Simbal. D. Her, se på det. Her det. D får dinosaur. Dinosaur. Yes! Ja. Og den neste. Den neste. E. Får. Elefant. Elefant. Bra. Og så F. Nå må si F. For fisk. Fisk. Kjempe. Hva er det? Fisken. Ja, fisken, ja. Og G. G. Hva er det? Se på det. Se på bildet. Gorilla. Gorilla. Bra. Og den her. H. Hva er det? Du må si H. H. Helikopter. Helikopter. Bra. Iglo. Iglo. Nå må si I. I. Je. Nå må si I. Je. Jaguar. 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 K. K. Det muta. Ja, men på K det kangaroo. Kangaroo. Ja. Og her. Hva det? L. Nå må si L. L. Løve. Løve. Ja. Ja. Og den her, da må vi si Det er motorsykkel. Motorsykkel. Kjempeflink. Og den her, N. Månen. Nei, det er bare Norge. Norge, det er månen. Ja, månen er på den, på U. Men du må si først N. Er. Norge. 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 Ok. Vi skal fortsette. O. Hva O? Orangutan. Orangutan. Hvordan å se sånn orangutan? Kan du... Hvordan er appen? Hvordan er appen? Orangutan? Appen. Og her. Og der er jo så mye. Ja, det er helt like en gorilla og orangutan. Det var fisk. Ja. Men her, hva her? Det p. Du må si p. P. Penguin. Penguin. Og så q. Hva det? Q. Q. Q-tips. Q-tips. Og så den. Den du har sett den. Du har sett den. Hva det? R. R. Det starter på bokstav R. Du må si R. R. Du må råtte.
Og den, du har flink på den, det er slange. Slange! Ja, og den slange. Ja. Slange! Ja, og den T. Ja, vi skal på neste ord nå, neste ord. Neste bokstav. T. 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 Tiger. Tiger. Og den her U. U. Univers. Univers. Og så her V. Du må si V. V. Vase. Vase. Eller vase på norsk. Hva er det her? Det er norsk or Norwegian in English. Men her, det er wifi. Du må si double B. Double B. Og så her. Silofon. X. Du må si X. Du må si X. X. Sånn, ja. Og så Y. Du må si Y. Du må si U. Y. Yak. Yak. Og den Z. Du må si Sol. Sol. Og den her A. A. På bær, for eksempel. Bær. Og så den, U, du vet det. På her. Det er, hva er det? Hva er det? Øren. Veldig flink! Siste bokstav, du må si Å. Å. Åtte. Åtte. Kjempebra! Hva har du lyst til å lære neste? Den. Ok. Hva skal vi lære om? Her er forskjellig type av figur. Figur. Yes, this is different kinds of shapes in English. Okay, do you want to talk in English? Yeah. Okay, today we're going to talk about different shapes. So what is this first shape? This is circle. Circle. And this is square. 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 This one is rectangle. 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 Bra. Oh, this is star. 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 What is star in Norwegian? Hva det på norsk? Oppi der. Det stjerne. Stjerne oppi der. Ja, veldig flink. Very good. Now the next shape is this one. Gjenta. Veldig bra, det gjenta. Men, hva gjenta på engelsk? Det heart. Heart. Ok. Det litt gjenta. Ja, det høres ut litt likens. Kjempebra. Du tenker på det, ja. Sånn dette her, og sånn dette, sånn dette. Ja, det samme farge, ja. Ja. How about this one? This is triangle. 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 Yeah, it's very good that you try, Thalia. And this one, diamond. Diamond. Bra, you nesten can make it. Du nesten klarer det. Og this one, oval. Oval. Du må si oval. Oval. Og this one, the last one, hexagon. Hexagon. Kjempebra! And we are finished! Thank you for watching and I hope that you enjoy our learning lesson together with my niece, Thalia. And I hope if you like this video, don't forget to thumbs up and click the notification bell below for you to be updated when I have new uploads. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!